Hei! Vi skal i dette webinaret komme med tips til deg som skal ut i arbeidslivet, og hvilke forventninger man kan ha. Husk at dette bare er som sagt tips, og at det kan være andre ting som er aktuelt for ditt land eller arbeidsområde. Vi starter med muligheter i arbeidslivet. Her kan det først være viktig å finne ut hvilke relevante jobber finnes for deg, og som er i tråd med din utdanning. Grip muligheten. Du får kanskje ikke drømmejobben i starten av din karriere. Forventninger. Det er lurt å ha realistiske forventninger. Hva er mulig ut ifra din utdanning og erfaring? Kanskje må du til og med jobbe med noe som ikke er direkte koblet til din utdanning i din første jobb. Det kan bidra til at du får med deg en referanse som kan si noe om hvordan du er som person, at du er pliktoppfyllende, viser engasjement og at du er pålitelig. Det kan være verdifullt for deg å ha med deg videre når du skal søke andre jobber. I noen land er kanskje frivilligheten veien inn til den jobben du ønsker deg. Kanskje er heller ikke din første jobb fast, men midlertidig. Vi synes også det er viktig å starte tidlig. Gjør deg kjent med hva som finnes av informasjon om relevante jobber. Finnes det for eksempel nettsider hvor du kan finne utlysninger? Kan du oppsøke arbeidsplasser som kan være aktuelle? Kan du sende en e-post og fortelle litt om deg selv og si at du er interessert i å komme og ta en prat? Som sagt, dette er bare eksempler på hvordan du kan gå frem. Uansett vil det være viktig at du setter deg inn i hvilken bedrift du søker deg til eller tar kontakt med, sånn at du har en forforståelse om hva bedriften jobber med, og hva du kan bidra med inn i den. Deretter må du tilpasse CV-en din ut ifra det, eller søknaden din. Noen arbeidsplasser vil kanskje bare ha en CV, mens andre arbeidsplasser vil ha begge deler. Du må finne ut hva arbeidsgiver vil ha når det kommer til det. Vi tenker også at nettverk er viktig. Det kan være verdifullt hvis du bruker nettverket ditt, og med det mener vi venner, familie, bekjente, som kan komme med råd om hvor du bør søke, hvem du bør ha kontakt med, eller til og med kanskje hjelpe deg å finne en jobb. Til slutt har vi med det her med geografi. Det kan være lurt å finne ut hvor stort behov det er for din kompetanse der du bor. I byer kan det være vanskeligere. Kanskje må du se utenfor der du bor, i andre kommuner eller andre deler av landet, for at du skal få den jobben du har lyst på. Vi har nå kommet med tips og forventninger til deg som skal ut i arbeidslivet, og vi ønsker deg lykke til.